Ok, velkommen alle sammen. Også de som er på streaming. Arrangementet blir streamet, så alle her i salen er klar over det. Hvordan skape fred skal samtalen i dag handle om. Mitt navn er Leiv Marsentrede. Jeg er professor og instituttleder ved Institutt for samling og politikk ved Universitetet i Bergen. Vi skal snakke om krig, vi skal snakke om fred og hvordan den skapes. Store tema. Vi skal fokusere på Colombia og Etiopia i dag. To svært ulike land, men to land også der man har oppnådd fredsavtaler etter mange år med interne og internasjonale konflikter. Og to fredsprosesser der statslederne i landet har blitt premiert, om det er riktig ord, med Nobels fredspris. Og det er også to land som har opplevd store komplikasjoner, store konflikter etter at fredsavtalen eller freden har blitt signert. Så vi skal holde oss til de to landene. Vi skal snakke om de store temaene, og dere skal heldigvis slippe å høre for mye på meg snakke, fordi jeg har med meg to eksperter her i dag. Dagny Lander, som er jurist og diplomat. Man var med på å tilrettelegge fredsforhandlingene i Colombia, og også har gitt ut nylig en bok om den prosessen, Ut av jungelen, om fredsprosessen i Colombia, skrevet med journalist Tove Gravdal. Dagny Lander er nå direktør for NOREF, Senter for internasjonal konfliktløsning. Vi har også med oss Louise Aalen, som er statsviter og forsker her ved Christian Michelsen Institutt, som kjenner Etiopia svært godt og har forsket på afrikansk politikk de siste to tiårene, med særlig da fokus på Afrikas horn. Så det er panelisten i dag. Etiopia og Colombia er to land som man kanskje ikke så mange som kjenner godt til begge landene, så jeg tenkte å begynne med å spørre panelisten om man kunne få et kort sammendrag av de konfliktene som har preget disse landene, og kanskje begynne med deg, Dag, og gi oss noen ord om konfliktene man har sett i Colombia, som i hvert fall i forkant av den siste fredsprosessen. Takk skal du ha, Leiv. Tenker jeg skal fokusere på de to største ulovlige væpnede gruppene i Colombia, FARC og ELN. Begge geriljagrupper som vokste frem tidlig 60-tall. Begge grupper vokste frem da i skyggen av den kalde krig. FARC var hadde sitt utspring på landsbygda blant fattige bønder, ofte bønder som var fordrevet. Så det var et slags i utgangspunktet en type selvforsvar mot fordrivelser, små selvforsvarsgrupper som ble opprettet i en veldig krevende politisk et krevende politisk landskap i Colombia på den tiden, med store stridigheter mellom de to store førende partiene. Så det var FARC, begynte som selvforsvarsgrupper, ble etter hvert selverklærte kommunister og beveget seg, orienterte seg i retning venstre, også i lys av den geopolitiske situasjonen på den tiden. Mange vil si at det var amerikanerne som presset FARC til å ta den retningen ideologisk. ELN var mye tydeligere ideologisk fra starten. De hadde sitt utspring i den kubanske revolusjonen. Der var det helt åpenbare linker mellom kolumbianske studenter som hadde vært på Kuba og studert, fått finansiert studieopphold av Castro-regimet. Og som så reiste tilbake til Colombia og dannet ELN, den nasjonale frigjøringshær. Jeg nevnte amerikanerne. Amerikanerne fattet veldig raskt interesse for disse ulike væpnede gruppene. Opprørene, som var for stor del veldig lokale i begynnelsen. Og kampen mot disse geriljagruppene ble fort en del av narrativet i den kalde krigen, kampen mot terrorisme i Washington. Både FARC og ELN vokste etter hvert. Det var veldig godt grunnlag for å rekruttere til begge grupper. Stor fattigdom, store deler av landet som var
uberørt av staten på godt og vondt. Så rekrutteringsgrunnlaget for geriljagrupper i Colombia var og er svært, svært godt. Dette var klassisk geriljakrig med små enheter som kunne gjemme seg effektivt for de statlige styrkene, kunne utnytte høye fjell, dype jungler, grenseområder til naboland, gå over grensen, regruppere og så videre. Så klassisk geriljakrig som var som nesten alltid, om ikke alltid, er helt umulig for en stat å vinne 100% militært. Etter hvert så ble krigen mot statens krig mot FARC og ELN også veldig preget av narkotika og kidnappinger. Det mange forbandt, og noen forbinder fremdeles Colombia med kokain og kidnappinger. Særlig FARC fikk et svært dårlig rykte på seg etter hvert, fordi de gikk dypt inn på 80-tallet i verdikjeden for kokainproduksjon. ELN gjorde det samme, men med litt lavere profil, og særlig FARC, men også ELN, hadde også en politikk hvor de kidnappet mot løsepenger for å finansiere seg, men hvor de også kidnappet av politiske årsaker for å forhandle med staten om politiske konsesjoner og frigivelse av egne altså FARC geriljakrigere som satt i fengslet i colombianske fengsler. Colombianske staten fikk voldsom militær hjelp av amerikanerne, ikke med boots on the ground, selv om det var rådgivere, og noen vil si at man hadde også noe som lignet på amerikanske baser i Colombia på ulike tidspunkter i historien. Men mye penger til våpen, våpentyper som ble eksportert til Colombia i kampen mot geriljaen, særlig helikoptere, var svært viktig i kampen mot geriljaen. Men også etterretning veldig viktig for den colombianske regjeringen i bekjempelsen av geriljaen. Og colombianerne ble veldig gode til å bekjempe geriljaen, det tror jeg man trygt kan si. Og både FARC og ELN ble, særlig FARC kanskje, som hadde på sin, i sine glansdager, for å kalle det, hadde en voldsom militær slagkraft, var veldig effektive, staten var truet, de sto utenfor Bogotá, ikke langt unna, det var en reell trussel for det colombianske, mangelfulle, må jeg legge til, demokratiet. Så virkelig en trussel. Men etter hvert så fikk regjeringen overtaket militært, fikk drevet geriljaen langt opp i fjellene, langt ut i jungelen, langt ut mot grenseområdene, særlig mot Venezuela og Ecuador, og delvis over grensene. Så FARC var i ferd med å vinne og tape krigen. ELN var også kraftig marginalisert, og staten var i ferd med å vinne krigen mot disse to geriljagruppene, i den grad man kan vinne totalt den geriljakrigen som jeg var inne på innledningsvis. Takk, Louise. Tenkte å bringe deg inn også og fortelle oss litt om Etiopia. Det er veldig interessant. Og jeg hører jo at det faktisk er en del paralleller som jeg ikke har tenkt på. Altså, det som er litt sånn komplisert med å snakke om Etiopia i dag, er jo at det har vært flere fredsavtaler og en krig etter at statsministeren fikk prisen. Så det er litt sånn forvirrende. Men jeg tenker jeg kan snakke om bakgrunnen for den freden som statsministeren fikk fredsprisen på. Og det var jo en pris som han fikk for å slutte fred med Eritrea, nabolandet. Og det var jo altså det var en konflikt som bygget seg opp fra 60-tallet også, med geriljabevegelser i Nord-Etiopia, TPLF, Tigray People's Liberation Front, og Eritrean People's Liberation Front i nabolandet Eritrea. Og de kjempet mot et militærregime i Addis Ababa, som kom til makten etter at keiseren falt i 1974. Og de kjempet litt side om side, taktisk, men også med ulike uenigheter under denne krigen.
Så det var en sånn spenning som aldri ble helt utløst mellom de, før det ble en grensekrig mellom Eritrea og Etiopia fra 1998 til 2000. Så hvis jeg bare går pittelitt tilbake, 1991, da vant guerillabevegelsen i motsetning til i Colombia. De tok makten i Addis Ababa. Tigray People's Liberation Front fra Nord-Etiopia laget et fleretnisk koalisjonsparti, som har en veldig lang forkortelse, EPRD, som satt ved makten fram til fredsprisvinneren Abiy kom til makten i 2018. Dere har kanskje, jeg vet ikke om dere henger med, men det er komplisert dette her. Så fikk man, skal vi se, så da satt altså Isaias Afwerki, som ledet Eritrea, og TPLF i Etiopia, satt ved makten fra 91 og fremover. De hadde aldri blitt enige om grensene mellom de to landene. Eritreas grense hadde blitt dratt opp gjennom italiensk kolonisering. Etiopia ble aldri kolonisert. Så det var uenigheter der, og så var det også en slags kamp om regionalt hegemoni også. Begge hadde ambisjoner om å spille en viktig rolle, både på Afrikas Horn og på det afrikanske kontinentet. Ambisiøse ledere. Så fikk man denne krigen i 1998-2000, som aldri egentlig fikk en ordentlig fredelig løsning. Man hadde spenning, man hadde trefninger innimellom, helt fram til da man fikk en ny statsminister i Etiopia i 2018. Denne nye statsministeren representerte en annen etnisk gruppe, og da kan man si at den freden som kom mellom Eritrea og Etiopia, som Abiy Ahmed fikk fredsprisen for, kanskje ikke var nødvendigvis et reelt resultat av bilaterale forhandlinger, men mer et resultat av et maktskifte som muliggjorde en fred eller en normalisering mellom disse to landene. Og da hadde man blitt kvitt TPLF, som hadde vært hovedfienden til Eritrea. Og så hadde Abiy Ahmed også en interesse av å ha en allianse med en fiende av TPLF, de man ville bli kvitt TPLF. Og det er jo det som er på en måte den litt sånn sørgelige endevisen på dette, som vi kommer tilbake til. Men jeg vet ikke om jeg... Ja, du får bare spørre hvis det er noe som er uklart her, for jeg vet ikke om jeg helt har... Nei, da, men jeg tenkte jeg kunne fortsette. Du snakket om at det var en fredsavtale som kanskje ikke var framforhandlet mellom to parter. Jeg tror da kommer til å komme inn, kommer garantert til å komme inn på fredsprosessen i Colombia, men kanskje kunne fortelle oss litt mer om den dynamikken og den fredsavtalen som faktisk kom, som åpenbart virker til å skille seg fra det vi er sikre på at vi får høre om når det gjelder Colombia. Ja. Ja, det var jo en fredsavtale, eller egentlig ikke en fredsavtale, det var en fredserklæring, ja. En freds- og vennskapserklæring, som er jo mye mindre bindende enn en fredsavtale. Og så det var en avtale som ble fremforhandlet i Saudi-Arabia under påsyn av prins Salman og FNs generalsekretær. Og den, det var null åpenhet om det som lå foran endelig signering. Ingen involvering av opposisjon eller sivilsamfunn. Og heller ingen mekanismer for garantister, sånn som man hadde i Colombia, eller noen slags finansieringsmekanismer for å sikre at dette skulle da bli implementert. Så det var jo på en måte tydelig at dette var mellom to statsledere, mer enn noe annet, og to statsledere som da viste seg å ha felles interesser i å kjempe mot en fiende. Og dette er vel noe som vi etter på klokskapens lys forstår mye bedre i dag enn vi gjorde den gang. Ja, men det var vel, altså fredsprisen kom jo den veien, så det var vel en feiret avtale den gang da? Absolutt, det var det. Og det var jo, altså vi var jo veldig oppløftet, og endelig kommer det godt nytt fra den urolige konfliktregionen. Og men det er noe man lengtet etter, og som etioperne og eritreerne lengtet etter, mange i alle fall. Og du hadde jubelscener, du hadde folk strømmet over grensen, du fikk åpning av flytrafikk. Altså det var
mye bra som skjedde på bakken. Men så var det jo da, altså vi kan kanskje komme tilbake igjen til dette. Ja. Hvordan fredsprisen på en måte ble en slags legitimering av en politisk plan som ikke i ettertid viser seg å bygge fred på denne, i dette området i verden. Ja, nei, vi kommer tilbake litt, jeg tror jeg til en periode etter denne fredserklæringen. Jeg tenkte også få høre litt med Dag her, virker det så være en klar kontrast da, mellom arbeidet i Colombia, som du jo var en aktiv deltaker i, og i hvert fall en fasilitator. Så kan du fortelle oss litt, du snakket i sted om hvordan FARC var, og ELN var svekket, og det er vel kanskje noe av bakteppet her også for de forhandlingene som settes i gang. Og som ender med en fredsavtale som også der Juan Manuel Santos, presidenten i Colombia, får en Nobels fredspris. Ja, bare legge til først at når det gjelder konflikten, så har det vært, er fremdeles sterke diskusjoner om var det riktig av FARC og ELN å ta til våpen i sin tid, var det en rettferdig kamp? Det har jeg mange meninger om. Kolumbianere har eksepsjonelt sterke syn på det, men det spørsmålet og konflikten har bidratt til å polarisere Colombia ekstremt gjennom mer enn 50 år med konflikt, og bidratt til å sementere konflikten. Alle hadde og har et syn på konflikten, alle hadde og har et syn på FARC og ELN og de væpnede styrker. Konflikten var og er en del av den kolumbianske samfunnsveven på et vis. Mange har vært i militæret. Alle kolumbianere jeg møter er berørt av konflikten på en eller annen måte. Enten har de vært direkte offre selv, eller de er indirekte offre. Så alle er berørt av veldig, veldig sterke synspunkter, ekstremt polarisert. FARC og ELN... Fortsettelsen så konsentrerer jeg meg om FARC. FARC var svekket. Det gikk i retning av et militært nederlag for dem, i den grad man kan lide et stort militært nederlag som en guerillagruppe, for kanskje Sri Lanka er. Mm. Og de tamilske tigerne er kanskje et av de få unntakene i moderne tid. Kanskje, men der var det ulike faktorer, blant annet geografiske faktorer som spilte inn i den konflikten. Så i en normal situasjon, eller det man ofte ser i konflikter av denne gruppen, er at en president, eller en regjering, en leder som kjemper mot en guerillagruppe som er på vikende front, gir seg ikke. De presser på, presser på, presser på. I 2010 så hadde man en sånn president i Colombia. President Uribe, som var en meget hardslående, splittende president, som hadde bygget hele sin politiske kapital på kampen mot FARC og ELN. Hadde klart å drive guerillaen tilbake, var ekstremt polariserende i all sin politikk egentlig. Han hadde en forsvarsminister som het Juan Manuel Santos, som jeg møtte flere ganger da jeg jobbet i Colombia fra 2006 til 2008. Og forsvarsminister Santos, han var en tøffing. Han brølte på eksersjerplassen. Han ga de mest splittende intervjuer på TV og radio, og det var ikke noen tvil om at han var ute for å drepe fienden, ikke sant? Og det er den type ord man brukte i Colombia. Man dreper fienden. Det er ingen nåde. Forsvarsminister Santos stilte til valg i 2010 som i presidentvalget, og vant det på den samme plattformen som hans gamle sjef president Uribe, hadde vært så effektiv med. Altså han skulle fortsette å bekjempe guerillaen militært. Ingen nåde. Og i innsettelsestalen i 2010 så sa Santos: jeg har nøkkelen til fred i lommen. Hvis guerillaen, den kolumbianske guerillaen, ønsker å forhandle om fred, så er jeg klar. Så han snudde 180 grader
på innsettelsen. Stor overraskelse for alle, inkludert meg selv. Jeg hadde jobbet med Colombia fredsspørsmål i Colombia i flere år allerede, men primært med ELN, deltatt i fredsprosess med ELN, som hadde kollapset noen år tidligere, jobbet for å få de forhandlingene på skinner igjen. Så Norge var ganske godt plassert i 2010, da Santos tiltrådte og snudde 180 grader og sa han var klar for forhandling. Da var Norge godt plassert. Vi kjente Colombia, vi kjente kolumbianerne, vi kjente ELN, vi kjente ikke FARC så godt, selv om vi hadde hatt berøringspunkter med dem også. Men det aller viktigste for vår del, og dette er viktig i denne type arbeid, vi var posisjonert til å spille en rolle, fordi vi kjente Santos fra før, og ikke minst så kjente vi de som hadde vært Santos nærmeste rådgivere i Forsvarsdepartementet, og de som hadde vært president Uribes nærmeste på i spørsmål som dreier seg om krig og fred. Og Santos tok med seg alle disse menneskene inn i sin administrasjon. Så dette var folk vi kjente, så det tok ikke mange dagene før vi var på innsiden av det som etter hvert skulle bli en fredsprosess mellom Santos og FARC. En fredsprosess som starter, som fredsprosesser skal starte i mine øyne, med hemmelige sonderinger mellom noen få personer, helt i det skjulte. Vi møtte FARC og regjeringen på små gårder i Venezuela ved hjelp av Venezuelas president på den tiden, president Chavez, som forsto at her var det en gyllen mulighet for å bidra til å bilegge den væpnede konflikten i Colombia. Og gradvis så ble det bygget tillit da, mellom FARC og regjeringens utsendinger, og gradvis forhandlet vi frem ganske presise protokoller for hvordan man skulle frakte forhandlingsledere fra FARC ut fra jungelen og til Havana på Cuba, hvor forhandlingene skulle foregå. Så det var egentlig starten i 2011, slutten av 2010, 2011, og så en formell oppstart av forhandlingene i Oslo. Og så kan man spørre seg hvorfor at verden reiser man fra Colombia og Cuba til Oslo for å lansere fredsforhandlinger. For det første, for vår egen del, da, for Norges del, så er det jo Norge bruker jo ganske mye penger på denne type arbeid. Ikke veldig mye penger, men så mye penger at vi må vise, ikke minst for det norske folk og skattebetalerne, at dette har noen resultater som er viktige for folk der ute. Sånn at å lansere forhandlingene i Norge var viktig for oss. Det skapte en legitimitet rundt det norske arbeidet for fred og forsoning i Norge. Men enda viktigere, det skapte en legitimitet for fredsforhandlingene i Colombia, og for så vidt i regionen og internasjonalt, at dette var en prosess som hadde støtte, solid støtte fra det internasjonale samfunnet, utenfor regionen inkludert. Og Norge med en track record på fredsarbeid bidro til å styrke prosessen i det kolumbianske folks øyne. For det var jo en ekstremt sentral del av dette. Hvordan skal du ikke bare forhandle, men også gjennomføre en fredsavtale i et samfunn som er så polarisert som det kolumbianske? Og det slet vi med gjennom hele prosessen, inkludert da prosessen skulle legges ut for folkeavstemning 5 år senere, da Santos mottok Nobelprisen, og noe vi fremdeles jobber med når det gjelder gjennomføringen av den fredsavtalen som faktisk ble fremforhandlet. Vi hørte fra Louise her om at det var jo ingen garantier i den etiopiske prosessen, men kan du fortelle litt om de elementene som lå inne i avtalen? Men jeg vet at dette ble veldig kontroversielt i Colombia selvfølgelig, og den første folkeavstemningen gikk jo ikke gjennom, ikke sant? Men kan fortelle litt om de garantiene som ble lagt inn der for å sikre fred
på lengre sikt enn selve signeringen av avtalen da? Ja, det et helt sentralt spørsmål, og det vanskelig å svare godt på det. FARC var veldig opptatt av dette garantiet. Vi fikk jo etter hvert et veldig tett forhold til disse FARC-forhandlerne, og vi så det på mange måter som vår spesielle rolle og bidro til at de var trygge i forhandlingene. Både drev vi kapasitetsbygging av dem, de var kjempegode på å forhandle våpenhviler i FARC, men ikke så gode på konstitusjonelle spørsmål og internasjonal justis for eksempel. Vi drev målrettet kapasitetsbygging av dem. Men fra første stund så var de ekstremt opptatt av garantier. Hvilke garantier har vi for at regjeringen faktisk vil gjennomføre fredsavtalen? Ikke bare den regjeringen da, men hva med neste og neste og neste. Og da, ikke sant, da var det ulike ting som ble diskutert og innlemmet i fredsavtalen. Grunnlovsgarantier, altså at fredsavtalen fikk et avtrykk i grunnloven, og grunnloven er jo da selvfølgelig vanskeligere å endre enn en vanlig lov, ikke sant? Så det ga en slags garanti, men som vi sa til folk, det finnes ingen perfekte garantier, og selv grunnloven kan endres. De var opptatt av å deponere fredsavtalen, altså FARC, i Schweiz som et humanitært instrument. Ikke sant? Schweiz har en sånn depositarrolle for internasjonale humanitære avtaler, så den ble deponert der. Det skulle gi en slags legitimitet og beskyttelse. Sikkerhetsrådet, der var partene helt enige om at Sikkerhetsrådet burde inn om mulig, og der hadde kolumbianerne flaks, for dette skjedde på et tidspunkt i den globale konteksten, for at hele Sikkerhetsrådet, de permanente medlemmene, kunne samle seg om Colombia. Det var det eneste lyspunktet, og et samlet sikkerhetsråd, alle de permanente medlemmene, Russland, Kina, USA og så videre, kunne støtte opp om dette, så avtalen ble en del av et sikkerhetsrådsvedtak. Og det ble vedtatt at FN skulle overvåke og garantere for gjennomføring av fredsavtalen. Det ble etablert en rekke mekanismer for deltakelse fra sivilt samfunn i gjennomføringsfasen av fredsavtalen. Det ble etablert oppfølgingskommisjoner bestående av partene, av Cuba og Norge. Cuba og Norge var de to landene som ledsaget og tilrettela forhandlingene gjennom disse årene, så vi sitter fremdeles i møter med partene i Bogotá og diskuterer hvordan fredsavtalen gjennomføres og ikke gjennomføres, og hva som kan bedres og hvordan man skal gjøre det. Og så var det og så var det støtte fra det internasjonale samfunnet for øvrig, fra europeerne, fra amerikanerne, fra regionen på ulike måter, formelt og uformelt, for å sikre at fredsavtalen skulle gjennomføres. Men det aller viktigste, det jeg sa til FARC i løpet av disse årene, jeg sa det som jeg nevnte i sted, det finnes ingen 100% garantier for gjennomføring av fredsavtalen. Dere kan bale så mye dere vil med sveitser og sikkerhetsråd og så videre og så videre, men det er den aller beste garantien for gjennomføring av fredsavtalen, det er politisk deltakelse. Dere må inn i politikken, det var det som var målet deres, dere må inn i politikken, og blir en maktfaktor i kolumbiansk politikk, så er det den aller beste garantien. Kanskje angrer jeg litt på at jeg var så tydelig på det, jeg var ikke den eneste som sa det, det er ikke det, men FARC ble jo etter hvert veldig opptatt av det. Så raskt som mulig inn i politikken. Og hva betyr det? Hvis du skal inn i politikken, så må du legge fra deg våpenet før du går inn i politikken. Så det var på mange måter kolumbianske fredsavtalens både styrke og svakhet. En av avtalens styrker var at den var så presis i mekanismene for nedleggelse av våpen. Ikke sant? Det var tidslinjer, våpen skulle nedlegges her og der på gitte tidspunkter, og det skulle skje fort, og det skjedde fort. Og FARC var etter hvert veldig opptatt av at dette skulle skje fort, nettopp for å kunne få representasjon i parlamentet. Så det tror jeg var den viktigste garantien i deres øyne, også den viktigste garantien i mine øyne, for gjennomføring av avtalen. Og så gikk det ikke akkurat som vi hadde håpet.
Og et annet land der det kanskje ikke gikk akkurat som håpet, det er jo Etiopia. Jeg skal bare nevne før jeg spør deg videre, Louise, at de som er online og følger på Zoom, kan skrive inn spørsmål i chatten. Det siste kvarteret blir satt av til spørsmål fra publikum, så dere som sitter her også kan gjerne forberede spørsmål om dere har dem. Jeg har akkurat hørt om de forsøkene på en veldig brei og solid fredsavtale med forsøk, i hvert fall på garantier og inkludering og involvering av de tidligere stridene inn i politikken. Det var virkelig vært en veldig kontrast til det som skjedde i Etiopia. Jeg vet jo det at, og du allerede nevnte, Louise, at kun kort tid etter at Nobels fredspris ble utdelt, så dukker det opp en ny konflikt. Og jeg vet også, og du har nevnt det for meg når vi har snakket sammen, at her kan fredsprisen også ha spilt en rolle. Kan du dra oss litt gjennom hvordan kanskje den foregående fredsavtalen og fredsprisen påvirket den konflikten som siden kom? Ja. Det har jo vært skrevet om fredsprisen til Abiy Ahmed som the Nobel Prize that paved the way to war. Mm. Altså at det var en direkte sammenheng mellom de to tingene. Det er jo kanskje en forenkling og en veldig, veldig sterkt argument, men jeg tror likevel at vi kan si, når vi ser tilbake, at den normaliseringen mellom Eritrea og Etiopia var en slags forberedelse til et oppgjør med en felles fiende av de som var tilfelle. Og så har jo jeg også snakket med folk som sto Abiy Ahmed nærm i den prosessen der, som sier at prisen var ment til å være en oppmuntring til det videre fredsarbeidet og det videre demokratiseringen av Etiopia. Så det var jo to grunner til at vi fikk prisen. Det var også for de demokratiske reformene innad i Etiopia og for freden med Eritrea. Den var ment som en oppmuntring til en god utvikling på det hornet, på applikasjonen. Men så mener de som du har nevnt, som nå er veldig kritiske, mener at det var en oppmuntring til at Abiy Ahmed skulle gjennomføre et politisk prosjekt, ikke nødvendigvis demokratisk og fredelige midler, altså et oppgjør med TPLF som hadde sittet med makten i 27 år, og ja, de hadde gjort mye, det var mye brudd over et ekstremt autoritært regime, og det trengtes på en måte et oppgjør for at de skulle bli stilt ansvar for det de hadde gjort. Men det var jo ingen som for seg at det skulle føre til en krig som varte i 2 år, som er den dødeligste konflikten i 2022, mer enn Ukraina, Myanmar, Somalia, altså veldig mange konflikter til sammen. Og den dødeligste konflikten siden 1994, som har skjedd egentlig i skyggen av Ukraina. Så det er jo vanskelig å vite hva som skjer i hodet på en statsminister som får fredsprisen. Men jeg tenker jo også at den har kanskje ført til at det internasjonale samfunnet, Vesten, har ikke vært så på vakt på det som var under i emning i forholdet mellom internt i Etiopia. Og det kanskje var en måte å gi legitimitet til at han skulle gjennomføre sine planer, uavhengig av om det skjedde med våpen i hånd eller ikke. Så på den måten så er det jo, de på en måte illustrerer jo litt av problemet det er å gi en fredspris til sittende statsledere som har utrolig mange makthensyn å ta. Etiopia er jo et ekstremt eksempel. Altså du har jo Barack Obama for eksempel. Du har jo kanskje man kan argumentere sånn i Colombia også, fordi at man ikke har løst konflikten. Men her er det på en måte litt sånn grotesk eksempel, kan du si. Hva er status på den konflikten nå? Nå har man fått en fredsavtale som ble framforhandlet av Afrikansk unionen, men under påsyn av USA. Altså hvis ikke USA hadde lagt mer press, så hadde de kanskje ikke klart å få gjort det. Den ble signert i Pretoria. TPLF har lagt ned våpenene sine. Man har fått en slags elitepakt. Det er veldig mangel på garantier, på overgangsjustis. Altså, det er veldig mange ting som mangler der også, men det er i hvert fall ikke noen konflikter som foregår mellom
disse betende gruppene nå. Men så er det jo da veldig mange andre konflikter i landet som er truer stabiliteten. Det er sterk Amhara-gruppe som kjempet på Abiy Ahmeds side under krigen sammen med Eritrea, som nå ikke vil avvepnes. De truer Abiy Ahmed. Så har man også den største etniske gruppen, der har man en vepnet gruppe som heter Oromo Liberation Army. Der Norge har faktisk vært inne, eller ikke Norge, men norske nordmenn med norsk pengestøtte har prøvd å forhandle der. Men det har ikke lykkes. Sånn at det er, jeg tror nok at sammenlignet med det autoritære regimen og TPLF frem til 2018, så er nok ustabiliteten og uforutsigbarheten i Etiopia mye større enn det har vært. Men det er fred med Nord-Etiopia, da. Altså, det er i hvert fall med eliten. Dag, reaksjonene på fredsavtalen i Colombia var sterke, men det åpnet ikke en ny krig som i Etiopia. Men vi hadde jo allerede kort fortalt om at første folkeavstemning gikk jo ikke den rette veien. Du nevnte jo livet tidligere. Han kom jo inn og ble jo valgt som en reaksjon på et tidligere fredsforsøk under Pastrana rundt år 2000 som gikk dårlig. Og i Colombia så ble jo en annen av Uribe sine støttespillere, Ivan Duque, ble valgt som president. Kunne du fortelle oss litt om de reaksjonene som kom, og kanskje ja, hvilken var det selve fredsavtalen, det at den var så omfattende å si for disse reaksjonene, eventuelt hva slags roller kan fredsprisen ha spilt i Colombia? Helt forutsigbart i Colombia at man ikke ville få med seg alle i fredsbåten, selv om det ble gjort gjentatte forsøk i løpet av de årene fredsforhandlingene varte til å få Uribe og hans folk ombord, sånn at de skulle støtte. Det var helt umulig av ulike grunner, antagelig personlige politiske ambisjoner som lå til grunn for at han ikke ønsket å støtte sin tidligere elev Santos i fredsbestrebelse. Så han ble en torn i siden på fredsforhandlingene gjennomgående. Når fredsavtalen var et faktum, og som du sier, det var en bred avtale, den var omfattende, den var dyp, den dreide seg om mange helt sentrale reformspørsmål i Colombia egentlig, reformspørsmål som ville vært nødvendig selv uten en fredsavtale. Og så tror jeg en av styrkene med fredsavtalen var at den var veldig inkluderende, både i forhold til hvem som fikk innsyn i og delta rundt bordet, og i form av tematikk som ble berørt. For et eksempel som ikke er tilfeldig valgt, det er jo dette med likestilling. Likestilling og kvinners inkludering ble en veldig sentral del av prosessen og fredsavtalen, delvis på grunn av påtrykk fra det internasjonale samfunn her under Norge, som satt veldig tett på partene og forhandlingsbordet, men særlig på grunn av et veldig aktivt sivilsamfunn i Colombia med sterke organisasjoner som er opptatt av den tematikken. Så teksten i fredsavtalen, både tematikken, men også teksten, hvordan man omtalte. Man snakket ikke bare, ikke, man brukte ordet likestilling, man brukte ordene liksom, homofili, man hadde ganske sånn moderne og liberalt språk i fredsavtalen. Vi, altså Norge, hadde ikke tilstrekkelig, vi var en pådriver for en moderne fredsavtale som skulle bidra til å modernisere det kolombianske samfunnet. Vi var litt blendet av at vi forholder oss jo stort sett til eliter. Det tror jeg man trygt kan si. Ikke sant? Eliter i Bogotá. Vi forholdt oss til eliten i FARC. Jeg var masse ute i felt og snakket med fotsoldater. Men i hovedsak så var det eliten som påvirket meg og oss. Og eliten av det forhandlingsbordet glemte også folket bak seg. Og glemte at denne fredsavtalen skulle implementeres i et veldig konservativt og katolsk samfunn. Så blant annet disse konservative katolske delene av befolkningen
var lett å påvirke for den nevnte tidligere president Uribe. Så for å ta et veldig sånn tabloid eksempel, men ikke, ikke mindre viktig, likestillingsfokuset fra partene og det internasjonale samfunnet i den flersalen bidro til at den ble nedstemt i folkeavstemningen. I tillegg så var det masse andre kontroversielle deler av den som gjorde at mer enn halvparten av de som stemte ved folkeavstemningen i 2016 stemte mot fredsavtalen. Men primært så mener jeg at det faktum at president Santos og FARC tapte folkeavstemningen skyldes at de tok seieren på forskudd. De var ganske suverene i sin oppfatning av at dette kom til å gå bra. Og det var tanken hele veien. Vi visste at det var kontroversielle, veldig kontroversielle enkeltspørsmål i fredsavtalen, for eksempel spørsmål om overgangsjustis, ikke sant? Amnestier til FARC, ganske brede amnestier for mange typer av forbrytelser knyttet til konflikten. Ikke amnestier for de mest alvorlige forbrytelsene, men brede amnestier like fullt. Veldig kontroversielt. Og så var tanken at når det kolumbianske folk får se fredsavtalen i sin totalitet, så vil de se at det er en balanse i den, og at man må svelge noen kameler, man må gi konsesjoner også for å få til det man ønsker. Det var kanskje å være, ha veldig store forventninger til hvordan folk oppfører seg i en folkeavstemning. Man fokuserte da, prosessens motstandere fokuserte da kun på de mest kontroversielle sidene av det selvfølgelig, mens Santos og hans folk kjørte en svært mangelfull kampanje for fredsavtalene i dagene i forkant av folkeavstemningen. Og så kom jo kommer fredsprisen. Og da i oktober 2016, og da, ikke at jeg er en viktig person her, men altså jeg lå og sov da i et hus i Havana, det huset vi hadde liksom bodd i 5 år, så en bittelite hus ved en innsjø som den kubanske regjeringen hadde stilt til norsk disposisjon, sånn at vi skulle bidra inn i forhandlingene. Bare noen hus bortenfor, så lå FARC-lederen Timosjenko og sov. Og i Bogotá så lå da president Santos og sov. Alle var veldig desillusjonerte, for da hadde man nettopp tapt den folkeavstemningen. Jeg hadde fløyet tilbake til Kuba etter å ha pakket ned og låst og tenkt at hit skal jeg aldri tilbake med i hvert fall. Det tok det bare noen uker, så var jeg tilbake igjen for å reforhandle en fredsavtale som hadde blitt nedstemt i folkeavstemningen. Og så, jeg tror klart det var sånn 5 om morgenen kanskje, så ringte mobiltelefonen min, og det var utenriksminister Børge Brende. Det var ikke alltid han ringte meg direkte, men det hendte. Og han kunne da fortelle meg at Santos hadde vunnet fredsprisen. Jeg hadde avskrevet det som en mulighet. Jeg klarte ikke helt å se at det var mulig i den nye konteksten. Og jeg hadde i alle fall ikke klart å se for meg at den norske Nobelkomiteen, etter en prosess som har vært i 5 år, en konflikt som har vært i 50, to parter som har kriget og forandret, skulle gi prisen til en av partene, og ikke til begge. Det er klart. Så det første jeg gjorde den morgenen, det var å ringe FARC-leder Timosjenko og si at sånn og sånn, og så videre og så videre. Husk at Nobelkomiteen er en uavhengig komité. Den har ikke noe med norske myndigheter å gjøre. Og så sa Timosjenko noe han skulle gjenta ofte samme dag og i påfølgende dagene. Den viktigste prisen for FARC er fred i Colombia. Altså Nobels fredspris er ikke så viktig for oss, men de var dypt skuffet og skuffet over den beslutningen. Santos på sin side, han var ikke så skuffet. Han var veldig glad. Det var en vitamininnsprøyting for han, og Nobelkomiteen traff veldig godt med å gi fredsprisen til Colombia, selv om de bombet i balansen. Jeg tror uten fredsprisen så er jeg ikke sikker på om Santos hadde hatt den legitimiteten han trengte for å reforhandle fredsavtalen og pushe den gjennom kongressen bare noen uker etter. Så det her ser du på en måte så at Nobelkomiteen tenker oppmuntring og dytt i begge disse tilfellene. Her har det en konstruktiv rolle i Etiopia.
Det kan i hvert fall være risikofylt å gi det til sittende statsledere som er i politiske prosesser uansett, men ikke sant, som Dag nevnte her. Her traff de nok vesentlig bedre enn de gjorde 3 år senere. Da. Jeg ser klokka er kvart over, vil gjerne åpne opp for spørsmål. Jeg har veldig mange flere spørsmål jeg ønsker å stille, men det blir litt urettferdig. Så vi har en mikrofonboks her, så hvis det er noen som har spørsmål, vennligst rekke opp en hånd. Og så løper vi rundt med mikrofonen. Hvis ikke det er noen spørsmål, så fortsetter vi, men... Det er helt sikkert spørsmål, ja. Det tar litt tid. Må gi det litt sånn. Først, tusen takk for veldig spennende og fascinerende innledninger. Det er noe med at fred er vanskelig. Det er alltid tapere, og da glemmer man ofte i slike prosesser, samme om det etter en fredsavtale. Men det er et aspekt som jeg ser i en god del andre konflikter, så jeg lurer på kan si litt på, og det er rollen til diasporaen. Altså jeg opplever ofte at diasporaen er enda mer delt enn hva de som må forholde seg til konfliktene i landet. Men har de hatt noen innflytelse, har de innflytelse på de to konfliktene som de har jobbet med her? Er det hvem som vil begynne? Ja, altså... Det er jo et interessant spørsmål de stiller, fordi det føles jo som et veldig relevant spørsmål i og med at man hadde faktisk en voldelig sammenstøt her i Bergen på noen uker siden mellom europeisk opposisjon og europeisk regimesupportere. Så det er klart at diasporan spiller en kjempestor rolle. Det har vært lite snakk om i forhold til den konkrete avtalen mellom Isaias Afwerki i Eritrea og Abiyam i Etiopia. Men det som jeg husker i diskusjonen rundt fredsprisen for eksempel, var at eritreisk opposisjon var tydelige på at de mente at fredsprisen, de var kanskje de tydeligste faktisk, at fredsprisen til som skulle anerkjenne freden, var en måte å for Isaias Afwerki å forlenge sin makt på. Altså det at han gjorde fred med Eritrea, Etiopia var ikke egentlig et fredsinitiativ, men en måte for han å forlenge sin makt på. Så det at de har sterke syn på det som skjer, og at de i senere tid, spesielt i Etiopia, har vært med på å piske opp stemningen i egentlig en ganske negativ retning, er veldig tydelig og klart. På diasporen er ekstremt engasjert, men de trenger ikke forholde seg til konsekvensene av konflikten på kroppen, sånn som man gjør når man er internt i landet, og kan derfor innta ganske mye mer radikale posisjoner enn det som man kan når man er igjen i landet. I Colombia, så altså, en ganske stor del av den kolumbianske befolkningen bor utenlands. Bor utenlands, men jeg tror nok at fordi Colombia tross alt var et fungerende demokrati, så spilte diasporan en mindre synlig rolle i den prosessen. De hadde anledning til å stemme ved valg, for eksempel, sånn at de kanaliserte sin innflytelse på tradisjonelle, demokratiske og mer skjulte måter enn man kanskje vil se i andre typer av konflikter. Interessant, jeg vet jo at diasporan gjerne har tatt mer eller mindre konstruktive roller i land nær Colombia, da, blant annet Cuba og Venezuela, så interessant aspekt det med det demokratiske, der man gir dem en anledning uansett til å spille inn i politikken i landet de har forlatt, og det kan ha en virkning der. Jeg synes jeg så en hånd til i været her, men der ja. Spørsmål til Dag Nylander. Jeg var så nysgjerrig på det du sa om at altså likestilling, spørsmål rundt homofili var en del av fredsforhandlingene, men i det her strengt katolske samfunnet, hvordan fikk dere det inn? Altså, det var press fra sivilt samfunn, sa du, men hvordan på en måte, i praksis ble det en del av forhandlingene? Ja, det var jo en av de, hva skal vi si, substansielle spørsmålene som Norge tok opp med begge parter veldig tidlig i prosessen, faktisk helt i den innledende fasen da vi satt på disse gårdene i Venezuela, tok opp med begge partene. Husk å inkludere kvinner i forhandlingsdelegasjonene. Da avviste
i praksis så avviste begge parter det. Det var, de hadde ikke bondbredde for å håndtere det type spørsmål. De sa nærmest til oss, vi sitter her og prøver å forhandle en slutt på 50 år med konflikt. Ikke kom til oss med disse perifere tingene. Viktig nok, men perifert nå. Det var den første reaksjonen. Og så var neste nivå i reaksjon fra partene, for vi fortsatte å ta opp dette, og det internasjonale samfunnet og sivilsamfunnet i Colombia tok opp dette med partene etter hvert som prosessen ble offentlig. Så reagerte partene helt sånn skjematisk og overordnet med å si at disse spørsmålene er relevante for oss, fordi sivilsamfunn og det internasjonale samfunnet bryr seg om det. Så hvis det er viktig for dem, så må det også være viktig for oss, for avtalens og vår legitimitet. Så det var liksom nivå 2. Og nivå 3 kom litt senere i prosessen, da begge partene ga uttrykk for at disse spørsmålene er viktige for prosessen. Prosessen blir bedre, fredsavtalen blir bedre, gjennomføringen blir enklere, og det kolumbianske demokratiet styrkes av å ta disse spørsmålene på alvor. Det var liksom utviklingen. Så var det folk på begge sider som var helt uinteressert og som aktivt motarbeidet dette. Og helt sånn operativt, det vi gjorde, eller det partene gjorde, etter et par år ved forhandlingsbordet, det var å opprette en kommisjon, altså en underkommisjon, som skulle spesifikt se på spørsmål knyttet til inkludering og likestilling. Og som gjennomgikk de tekstene som partene allerede var blitt enige om for å endre de tekstene i lys av dette spørsmålet. Og den kommisjonen fikk også en veldig viktig rolle i de videre forhandlingene på de gjenstående spørsmålene. Og det ga seg utslag på ulike måter. Helt sånn substansielt så tok man hensyn til at det er for eksempel forskjell på behovene kvinner og menn har i en demobiliseringsperiode, ikke sant? Når kvinnene i FARC skal legge ned våpnene og reintegreres i samfunnet, så har de helt andre utfordringer enn menn som skal gjøre det. Så der ble det hensyn tatt. Og så ble det hensyn tatt i det viktige agendapunktet som handlet om omfordeling av jord, hvor kvinner ble tilgodesett på en annen måte enn menn. Og så ble det gjennomgående tatt hensyn til i teksten, som jeg nevnte, og det var der vi gjorde den store feilen, at teksten ble for fremoverlent, og det ble for tydelig. Man kunne gjøre en sånn, hvis man fikk avtalen, man kunne gjøre en sånn, hva heter det, word count, og se hvor mange ganger likestilling blir nevnt, og så kunne motstanderne si, ikke sant, her er likestilling nevnt 1000 ganger, men sånn og sånn tema er nevnt 100 ganger, ikke sant? Her er det åpenbart en liberal agenda, påtvunget av Norge og Vesten, for å rive ned det kolumbianske samfunnet og våre tradisjonelle familieverk. Dette er et spørsmål til Dag. Den kolumbianske fredsavtalen er en av de lengste fredsavtalene som ble skrevet i de siste 25 årene. Hvorfor ble det sånn, og hva er styrkene og svakhetene av denne type modellen? Og jeg stiller gjerne samme spørsmål til Louise. Jeg er ikke så kjent med avtalen i Etiopia, men jeg tror de er ganske mye kortere. Ja, tusen takk. Ja, altså den lengste i, ja, det er riktig. Det var både veldig omfattende i tematikk og ordrik, detaljert, og litt sånn sammensatte grunner til at det ble sånn. Den ene grunnen var det vi var inne på innledningsvis, med garantier, som FARC var veldig opptatt av, sånn at de ville ha et så presist språk som mulig. Forpliktelsene på staten da, i deres øyne skulle være så presise som mulig. Man skulle overlate minst mulig til tolkning av fremtidige parlamenter, fremtidige presidenter, av høyesterett og så videre. Hun skulle være veldig presis, og det tar selvfølgelig tid. Og tilsvarende på regjeringssiden så hadde man også enkeltpersoner, vil jeg si, som var opptatt av det samme, og som også var ganske sånn perfeksjonister i tilnærmingen, og som ønsket at dette skulle bli den mest omfattende og presise og grundige fredsavtalen gjennom tiden, og det ble den.
den aller største nedsiden ved en sånn tilnærming var at det tok veldig lang tid. Da vi begynte forhandlingene, så sa både FARC og regjeringen, og Santos var helt tydelig på det offentlige, han sa at disse forhandlingene skulle ta måneder, ikke år. Og i mine første møter med Santos folk i 2010-2011 om dette, så hadde de en forestilling om at en hemmelig fase kunne ta et par uker, og så skulle selve forhandlingene ta noen få måneder. Jeg sa til dem da at det er totalt urealistisk, men ikke i min villeste fantasi. Så jeg for meg at vi skulle sitte i flere år oppe i Havanna og forhandle. Og det faktum at det varte såpass lang tid, gjorde at folk i Colombia mistet tålmodigheten, legitimiteten til avtalen sank betraktelig, og bidro ganske sterkt til at avtalen ble nedstemt i folkeavstemningen, og at implementeringen etterpå har vært så krevende. Ja, nei, altså jeg nevnte jo det i sted at denne fredserklæringen, freds- og vennskapserklæringen hadde på en måte ikke noen institusjonalisering. Altså det var for eksempel ingen detaljer om hvordan handel eller toll eller valuta eller sikkerhet skulle organiseres mellom de to landene. Så er det jo, det er en ting med den avtalen, men så fikk man jo den andre avtalen som også snakket om, som ble signert i Pretoria etter krigen med Tigray. Den hadde jo også veldig åpenbare mangler. Det kanskje den største mangel var at man ikke adresserte elefanten i rommet, og det var jo rollen til Eritrea i krigen, og det var rollen til amharene, disse irregulære styrkene, altså de tredje, som de snakket om, de tredje hærstyrkene, den tredje gruppen. Det var bare snakk om å få en fred mellom TPLF og føderalregjeringen. Så man stilte på en måte ikke til ansvar de som kanskje hadde begått de aller største grusomhetene i denne krigen. Dere har kanskje sett overskrifter. Ikke bare var den dødeligste konflikten i 2022, men altså systematisk bruk av seksuell vold, for eksempel. Sånn at overgangsjustis, det at de som har begått disse grusomhetene stilles ansvar, det er en stor mangel på, som gjør at man kan stille spørsmål til hvor bærekraftig denne freden er på lang sikt, og hvor mye støtte den egentlig har i for eksempel Tigray. Det som jeg mener er at dette er en pakt mellom eliter, fordi at TPLF ble stilt til veggs, både press fra USA og det at de var på vikende front militært, sånn at regjeringen på en måte hadde alt på sin side til å gjennomføre en avtale som egentlig ikke adresserte de helt grunnleggende behovene for sivilbefolkningen, for eksempel. Et siste spørsmål fra følgerne på nett. Jo, det kan være ganske kort, men det er til Lovise. Du sier at krigen i Etiopia var den dødeligste konflikten i 2022. Hvilke tall snakker vi om? Det opereres med ulike tall. Hvilke tall og kilder har du størst tillit til? Ja, nei, det er jo et veldig stort problem. Jeg spesifikt henviser til når vi snakker om dødeligste konflikt, det er en rapport som ble utgitt av PRIO i samarbeid med Uppsala universitetet, som snakker om antall dødsfall knyttet til strid, altså battle deaths. Og der snakker man om et tall på 100.000. Jeg mener sannsynligvis er det for lavt. Så har man FN og EU som ikke snakker om stridsrelaterte dødsfall, men også dødsfall når det gjelder sivile, massakre på sivile. Og der er jo tallene spriker enormt, fra 300.000 til 800.000. EU har kanskje sagt 600.000. Så det er veldig vanskelig å vite, fordi sivile tap har vært såpass store, og det har vært Internett har vært nede, store deler av konflikten. Det har vært en bevisst strategi fra regjeringen. Internasjonale medier har ikke hatt tilgang. Så man vet egentlig veldig lite. Men det at Etiopia er den mest dødeligste konflikten, det er faktisk basert på konservative estimat. Så det sier jo noe om omfanget av den krigen.
Ja, og det sier litt om viktigheten av å skape fred når det gjelder å redde menneskeliv. Jeg vil ønske å si tusen takk til publikum som har kommet her i dag. Klokken er 9:30, og vi skal avslutte. Tusen takk til Bergen Global som organiserer dette her. Og en applaus og takk til Louise Aalen og Dagny Lander for deres innsikter som dere har delt med oss i dag. Thank you.